begge de løypene der går jo. Her. Vi må over der og så ned. Her er jo det ID-passen. Ja, ja, ja. Det er dit vi skal. Ja, dit skal vi. Jo, rett. Jo, her borte mente de at det var mye løsning da. I det området her. For nå er vi her, ikke sant? Ja. Så kan vi enten kjøre rett bort, eller så kan vi kjøre ned. Jeg tror de gutta sa i hvert fall at det var mye snø borte der. Da var det kunne du kjøre fritt der. Det er jo opp til oss hva vi vil da. Yeah.
Kör ner så kör vi till höger till Gördalen här, så kommer vi sikkert över fjällen. Det är ju skogen.